Mer energi, det er løsningen på de to store utfordringene vi står overfor nå. Energikrisen på kort sikt og klimakrisen på lang sikt. Og energi, vi har store ambisjoner innenfor mange konkrete prosjekter i fornybar energi. Vannkraft, nett, sol, batterier og havvind. Og dette vil være svært viktig for å løse begge disse utfordringene. Og i overgangen til den fornybare fremtiden så stilles det stadig nye krav til kompetanse. Kompetanse innenfor teknologi, som inkluderer digitalisering, kunstig intelligens, maskinlæring og mange andre helt nye kompetanseområder for oss. Vi er derfor veldig glad for at vi har et nært og tett samarbeid med Universitetet i Agder, der vi sammen jobber for å utvikle talenter som kan levere på en verden som skal drives av helt ren energi. Veldig bra.